Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Nobels fredssenter, og en særlig velkommen til Nobelkomiteens leder, Kaci Kullmann-Five, som tradisjonen tro vil fortelle oss om dette årets fredsprisvinner, den tunesiske kvartetten for nasjonal dialog. Hjertelig velkommen også til Nobelinstituttets direktør, Olav Njølstad, som skal si litt om prosessen i år. Han skal også fortelle hvem som har lavet årets fredsprisvinner. Prisdiplom som hänger här. Vi ska avduka diplomet och så ska kunsthistoriker Kari Brandtzæg fortelle oss om konstnären. Offentliggöringsdagen, alltså dagen igår, är otroligt spännande här på Nobels fredscenter. Vi står med hög puls föran alla TV-skärmarna som finns i detta huset och ser att dörren, den bruna dörren på Nobelinstitutet öppnar. I år kom Kaci Kullmann-Five ut för första gången. Och så säger hon den tunesiske kvartetten for nasjonal dialog. Det var overraskende. Det var ikke så veldig mange her som hadde hørt om dem, men så positivt. Komiteen har altså trukket frem et land i en meget turbulent region, der sivilsamfunnet har lykkes i å skape dialog og dermed gode forutsetninger for et demokrati. Det er viktig å løfte frem de gode eksemplene, og jeg tror at Alfred Nobel ville sagt at dette handler både om folkenes forbrødring, og at dialogen også kan defineres som fredskongresser, og dermed er to av kriteriene for i testamentet til Alfred Nobel innfridd. Sånn tenker jeg. Jeg håper uansett at andre land kan bli inspirert av kvartettens og Tunisias arbeid, og det faktum at de fikk prisen. Så må jeg også si at annonseringen førte til et hysterisk aktivitet i dette huset. I går oppdaterte vi alle installasjoner i andre etasje. Vi lagde t-skjorter med navnet på vinneren på. Vi lagde annonser, vi lagde buttons, vi lagde plakater. Og vi startet arbeidet med fredsprisutstillingen, som åpnes den 11. desember av fredsprisvinnerne selv. Og så prøver vi å trekke pusten for å bli helt rolig og ønske velkommen til den store dagen det er i dag, med veldig stor aktivitet her på Fredssenteret. Veldig hyggelig at så mange er her. Det viser at det har vært et veldig godt valg av Nobelkomiteen. Nå skal vi altså høre bittelitt om prosessen i Nobelkomiteen, og så skal vi få vite hvem som har laget årets diplom. Så jeg har gleden av å gi ordet til Nobelinstituttets direktør, Nobelkomiteens sekretær, Olav Njølstad. Vær så god. Takk for det, Bente. Hyggelig å se så mange mennesker her, og jeg tolker det på samme måte som Bente, som et tegn på at komiteen har gjort et godt valg. Jeg har blitt bedt om å si litt om komiteens arbeid, eller prosessen fram mot offentliggjøringen i går. Og som nok mange av dere har fått med dere, så har vi taushetsplikt i forbindelse med arbeidet med fredsprisen, så det er ikke mye jeg skal si, eller kan si. Men jeg kan jo starte med nominasjonene. Da vi hadde fått inn alle nominasjoner, fristen går ut 1. februar, og så kan komiteen legge til noen egne nominasjoner på det første møtet sitt. Så da det første møtet i komiteen var avholdt, så satt vi med 273 forskjellige nominerte, hvorav 205 personer, individer, og da blir det 68 organisasjoner. Det er fryktelig mye, for dette er et bredt, bredt spekter av mennesker, type av fredsarbeid, engasjement, og veldig mange av dem har krav på å bli seriøst vurdert, så da går vi i gang med den vanskelige utstillingsprosessen. Ganske snart så skjærer komiteen ned til en kortliste eller mellomlang liste, og den begynner jeg og det apparatet vi har av eksperter, som vi kaller konsulenter, å skrive rapporter ut fra. Så alle de som står på denne kortlisten, de blir det laget en solid utredning om, og komiteen får disse utlevert på sitt første møte. Og da har de lest dem veldig grundig, og en uhyre interessant diskusjon starter rundt bordet. Og så snevres dette inn, og vi går ut og finner ytterligere eksperter som kan hjelpe oss.
eftersom vi ser vilka kandidater som blir stående som de mest aktuella. Så i år har vi för exempel måttet skaffa gode internationella experter på Tunisia och Nordafrika och hjälpa oss i tillägg till ett par väldigt gode norska experter som har också sett på detta. Så det är kort sagt den processen som då har gick över 6 möten för man äntligen kunde träffa sin beslutning. Och den känner det. Så har det varit många andra löpande processer i år och en av de som det har varit väldigt göj att vara med på är knyttet till det som skjuler sig bak detta kläde. Årets Nobelprisdiplom. Traditionen har nog varit sån sedan 1991 att vi ansatte vid Nobelinstitutet på mer eller mindre faglig grundlag har gått och plockat ut konstnärer efter att ha gått på gallerier och sånt och sett att det kunde kanske vara något och så har man lagt fram 5 förslag för kommittén och så har de då valt på grundlag av detta en årets Nobeldiplom konstnär. Och jag fick lust till att göra den processen lite annorlunda, träcka in en konstfaglig expertis så att det kommer heller ett förslag från en som verkligen kan detta. Och så kan kommittén välja på bakgrund av det och detta syns kommittén var en god idé. Så den rutinen har vi startat upp i år. Och då tog jag kontakt med kunsthistoriker och kurator Kari Brandsegg som hade inviterat mig till att hålla eller öppna en utställning i Kunstnärernas hus Krigens skygge. Väldigt god utställning som kanske någon av er var på. Och då fick jag den idén att vi hör med Kari om hon kan ta på sig denna jobben och vara en kunstfaglig konsulent för kommittén. Det sa hon ja till. Det är vi väldigt glada för. Valget, utfallet blev också väldigt spännande. Det är en ny typ av diplom vi får i år. Det är inte bara dekor längre. Så jag tror vi ska utlösa spänningen, Kari, hvis du kommer upp hit. Och jag tror jag överlåter till dig att presentera namnet på konstnären, så vi tar diplomet först och så fortæller Kari vem det är och mer om konstnären. Tack för mig. Tack för det, Olav. Dessvärre så kunde inte konstnären Willy Ballstorn som är som har haft idén och tankarna bak detta diplom vara här idag. Han befinner sig nu i Kina på studietur. Så jag vill därför säga någon ord om hans konstnärskap och hans tankar bak årets fredsdiplom. Willy Ballstorn fyller 80 år nästa år. Som dere kanske hörer av navnet är han inte född i Norge. Han växte upp på landsbygda i Österrike och då han var 8 år döde faren som soldat i Sovjetunionen under andra världskrig. Krigen satte djupa spår i Storn och han husker fortsatt hur soldater marscherade med fangetransporter och jöder genom gatan i landsbyn i Österrike. Denna direkta erfaringen med krigen och nazismens grusomheter har blivit ett tillbakvändande tema i Storns kunst. Som 20-åring kom Storn sjövägen till Norge. Han fick här kontakt med ett radikalt konstnärmiljö, bland annat med Kjartan Slettemark, som någon av er kanske känner till. Storn var då utdannet baker och konditor, men hospiterade efterhvert vid statens kunst- och hantverksskola i 1960. I 1969 tog han initiativ till det kända konstnärskollektivet Gras som har fått en viktig plats i norsk konsthistoria. Här arbetade han med andra samhällsengagerade konstnärer som P. Kleiva, Morten Krog och Victor Lind. En viktig motivation var att ha ett tydligt budskap och få kunsten ut till folket.
Andre av Storms sine verk forankret I folkekunstens sans for frodighet og naivisme, og mange tematisk rettet mot maktovergrep, I solidaritet med undertrykte, og særlig barn, som ofte de første som lider når krig og maktovergrep foretas. Tankene og ideen til dette fredsdiplomet noe Storm jobbet med over lang tid. Og det har vært en lang prosess, og det har vært flere barn som også til stede her I dag, som har vært involvert I denne prosessen, som Ilyas, Elida og Idris. Vi ser, det et sterkt motiv. Gutten har et bind for øynene, og for Willibald Storm det et symbol på verdenssituasjonens prekære tilstand I dag. Med nye kriger, naturkatastrofer og konflikter som symboliseres. Rett før Storm reiste til Kina, ringte han til meg og sa at jeg måtte si her I dag at han opplever det som vi nå står ved et vendepunkt I verdenshistorien, der kampen om levevilkår, religion, vann og ressurser stadig blir viktigere. Jeg lovte også at jeg skulle si at han med sitt diplombidrag ikke ønsket at diplomet skulle være en overfladisk dekorasjon, men synliggjøre denne tiden vi nå står I, og at det skal få oss til å tenke. Den lille gutten med bind for øynene og dette smykket rundt halsen et symbol på en usikker fremtid, og den skal få oss til å tenke på dem som ikke har makt og mulighet til å påvirke denne. Heldigvis så har fredsprisen nettopp en slik mulighet, og Storm veldig glad for at de som nå valgt til å få fredsprisen ble valgt. Takk for det. Flott diplom. Da tiden kommet til Nobelkomiteens leder, Kaci Kullmann Five, og hun tar gjerne spørsmål etter at hun har holdt sitt foredrag, bare sånn at dere gjør dere klar hvis det noe dere lurer på. Så vær så god, Kaci. Takk skal du ha. Ja, kjære tilhørere, jeg har først lyst til å si at jeg synes dette bildet kommuniserer noe så sterkt. Og det var veldig flott å høre hva kunstneren selv legger I dette. Det hadde ikke vi hørt da vi valgte det, og vi hadde fortsatt ikke valgt prisvinner. Så det at disse tingene passer så godt sammen, det jeg spesielt glad for, og det virkelig et diplom som berører meg, og det tror jeg skjer med dere alle sammen. Så tusen takk til kunstneren for hans bidrag, og jeg håper du kan kommunisere det også fra komiteen. Vi ser frem til å møte ham, og det kommer vi til å gjøre I desemberdagen, håper jeg. Ja, da var det Nobels fredspris for 2015. Jeg må jo innrømme at jeg ikke har hatt veldig mye tid til å skrive noen lang og omfattende tale, så dere får bære over med meg, og nettopp derfor også muligheten til å stille spørsmål etterpå, så dere kan få forhåpentligvis utdypet noe av det dere lurer på. Og I motsetning til I går, så kommer jeg da ikke til å komme med noen store overraskelser for dere I dag, men jeg håper å kunne fylle ut bildet litt av hva prisen handler om, og gi dere noe bakgrunn på situasjonen I Tunisia. Jeg åpnet gårsdagens erklæring med å si at den norske Nobelkomiteen har bestemt at Nobels fredspris for 2015 skal tildeles den tunisiske kvartetten for nasjonaldialog for dens avgjørende bidrag til byggingen av et pluralistisk demokrati I Tunisia I kjølvannet av Jasmin-revolusjonen I 2011. Og det jo kjernen I hva denne prisen handler om. Men jeg har lyst til, før jeg går
litt videre på begrunnelsen og ta dere gjennom noe av historien om hva som skjedde i Tunisia fra senhøsten 2010. Jasmin-revolusjonen startet, når vi nå ser tilbake, den 17. desember 2010, da den 26 år gamle grønnsaksselgeren Mohamed Bouazizi ble oppsøkt av en kvinnelig ansatt i kommunen. Han skal ha manglet lisens til å selge grønnsaker, og ble bedt om å betale 10 dinar, høres ikke så mye ut, men 40 kroner til denne kvinnen. Dette var en helt vanlig dag og en helt vanlig hendelse under et korrupt regime, nemlig regime til Tunisias tidligere president Ben Ali. Så Bouazizi han nektet å betale. Det var hans opprør i første hånd mot det korrupte regime. Kvinnen slår ham, tar varene, og kanskje enda verre, grønnsaksvekten hans. Den var hans levebrød, og han var ydmyket. Ingen hørte på ham. De ignorerte ham, og da helte han olje og bensin over seg selv. Foran guvernøren tenner han på seg selv. Han levde et knapt døgn etterpå. Hans mor sier, ingen gjorde noe da heller. Dette fant jeg i VG fra 2011. Hendelsen skapte et enormt sinne i den fattige Sidi Bouzid-regionen, eller området som har rundt 40 000 innbyggere. Og her var en stor del arbeidsløse. Venner og slektinger begynte å protestere samme dag. Dagen etter eskalerte det. Demonstranter og politi braket sammen. Det ble i vår moderne verden tatt opp på video og lagt ut på Facebook. Så er det en journalist i Al Jazeera som oppdager denne videoen. Og plutselig visste hele Tunisia om hva som hadde skjedd. Protestene spredte seg til andre byer og eskalerte i utbredelse og omfang. En snau måned etterpå rømmer Ben Ali landet. Og det forteller jo noe om hvorledes det koker. I februar trekker statsministeren seg, da er vi altså i 2011, og demonstrantene krever et fullt brudd med fortiden. Alt som smaker av Ben Ali bort. I mai 2011 så innføres det unntakstilstand. Og i oktober samme år så blir det parlamentsvalg som Ennahda, islamistpartiet, vinner, men uten å få en ren majoritet. Det skapes en regjering i desember 2011, og der blir menneskerettighetsaktivisten Moncef Marzouki valgt som president av konstitusjonsforsamlingen i landet, og Ennahdas leder, Hamdi Djebali, blir tatt i ed som statsminister. Så går det noe tid, og i mai 2012 oppstår det en annen situasjon hvor hundrevis av salafister angriper en politistasjon på grunn av en konflikt om et angrep salafistene hadde hatt på alkoholselgere. Og dette angrepet på politistasjonen møtes av sikkerhetsstyrker. Det innføres deretter et portforbud i en del av Tunisias regioner i juni måned 2012, etter et opprør av islamister mot en kunstutstilling. I august 2012 så protesterer tusenvis i hovedstaden Tunis mot forsøk fra den islamistisk ledete regjeringen på å redusere kvinners rettigheter. Man holder altså på med et grunnlovsutkast, og i det utkastet så refereres det til kvinner som complementary to men. Mens grunnloven
i Tunisia fra 1956, da de ble selvstendige fra og brøt ut fra det franske overherredømmet, ja, den ga kvinner full likestilling med menn. 6. februar 2013 så blir den venstre radikale politikeren Chokri Belhadi fra Popular Front drept av salafist-jihadister. Og la meg føye til der at politiske mord har ikke vært vanlig i Tunisia. De har vært spart for det. Så dette var en sjokkopplevelse på mange måter. Og dagen etter, 7. februar, så trekker statsminister Djebali seg fra regjeringen etter at Ennahda-partiet, altså hans eget parti, avviser hans forslag om å etablere en teknokratregjering etter drapet på Belhadi. Ennahda-partiet avviser opposisjonens anklager om at de skal ha stått bak drapet på Belhadi. Lovgiverne vedtar noe senere å ha ferdig et utkast til ny grunnlov ved utgangen av april 2013, men slik går det altså ikke. For utover våren er det mer uro, demonstrasjoner og konfrontasjoner mellom politi og salafister. 25. juli 2013 skjer et nytt mord på en opposisjonspolitiker, også han fra Popular Front, og det er Mohamed Brahimi. Og det blir massedemonstrasjoner, generalstreik og krav om at regjeringen må gå. Dagen etter, den 26. juli, annonserer UGTT, som altså er en av de fire organisasjonene som kommer til å utgjøre kvartetten. Det er den store fagforeningen. De erklærer og annonserer en offisiell sørgedag og oppfordrer til generalstreik igjen. Butikker, banker og offentlig transport følger opp denne streikeanmodningen. I tillegg trekker 42 medlemmer fra 6 opposisjonspartier seg fra den 217 medlemmer store grunnlovsforsamlingen. Jeg tror det var 21 partier, Olav, som satt i den grunnlovsforsamlingen. Det er han som kan dette. De krever at regjeringen skal erstattes med det de kaller en National Unity Government, som skal få i oppgave å sluttføre grunnlovsarbeidet og legge grunnlaget for nye valg. Det var altså kravet fra de 42 som trakk seg. Og i denne sittende grunnlovsforsamlingen så har partiet Ennahda, det islamistiske partiet, majoritet. I juli 2013 blir grunnlovsarbeidet parkert, satt i bero, etter dette siste politiske mordet, som skapte et omfattende folkelig raseri mot regjeringen, som ble kalt en trojka-regjering, det var 3 med, og mot Ennahdas leder, Rached Ghannouchi. Tidlig i august, den 6. august, protesterte 10.000 i gatene i Tunis og i andre byer. Deres krav var at trojka-regjeringen måtte trekke seg. Og det er altså i august 2013 vi for første gang ser Kvartetten for nasjonal dialog stå frem. Den ber alle tunisiske politiske partier bli enige om et politisk veikart som har som mål å finne en fredelig slutt på den økende politiske krisen. Og det er dette vi i Nobelkomiteen viser til i vår begrunnelse for prisen. Og da er jeg tilbake i begrunnelsen vår. Dere har sikkert hørt bruddstykker av det, men jeg syns, for dette er en tekst, og det har vi vært veldig bevisst på når vi har jobbet med det, det er den teksten som blir stående i historien etter oss. Og her skriver vi at kvartetten kom i stand sommeren 2013, da demokratiseringsprosessen sto i fare for å bryte sammen.
som følge av politisk drap og omfattende sosial uro, altså slik jeg har beskrevet det. Kvartetten etablerte en alternativ og fredelig prosess da landet sto på randen av borgerkrig. Slik bidro den til at Tunisia på få år har kunnet etablere et konstitusjonelt styresett med grunnlovsfestede rettigheter for hele befolkningen, uavhengig av kjønn, politisk overbevisning og religiøs tro. Den nye grunnloven som gir disse rettighetene ble vedtatt 7. januar 2014. Og så kom de frie valgene både på parlament og på president gjennom høsten 2014. Presidentvalgets andre runde var vel helt i slutten av desember i fjor. Fire sentrale organisasjoner fra det tunisiske sivile samfunn er det som utgjør denne kvartetten for nasjonal dialog. Det er fagbevegelsen som jeg allerede har snakket om, UGTT, Union Générale Tunisienne du Travail, er det som gjemmer seg bak den forkortelsen. Det er arbeidsgiverorganisasjonen UTICA, Union Tunisienne de l'Industrie, du Commerce et de l'Artisanat. Det er menneskerettighetsorganisasjonen LTDH, La Ligue Tunisienne pour la Défense des Droits de l'Homme. Og det er den nasjonale advokatforeningen Ordre National des Avocats de Tunisie. De representerte i denne prosessen, som dere ser, ulike sektorer, ulike verdier i det tunisiske samfunn, arbeidsliv, velferd, rettsstatsprinsipper og menneskerettigheter. Og det var nettopp med dette utgangspunktet at kvartetten kunne utøve med stor moralsk autoritet, og jeg vil legge til legitimitet, sin rolle som megler og pådriver til fordel for en fredelig og demokratisk utvikling i Tunisia. De var ikke bare tilretteleggere av en fredsprosess, de var beintøft inne i forhandlingene som negotiator. Og det er altså denne kvartetten, ikke de fire organisasjonene hver for seg, som tildeles årets fredspris. Så vet vi da at den arabiske våren, som det ble hetende etter jasminrevolusjonen, først så dagens lys, ja, den har sitt opphav i Tunisia, men spredte seg jo raskt til en rekke andre land i Nord-Afrika og Midtøsten. Men dessverre, i mange av disse landene har kampen for demokrati og grunnleggende rettigheter stanset opp eller blitt slått tilbake. I Tunisia har man derimot sett en demokratisk utvikling basert på et levende sivilsamfunn med krav om respekt for grunnleggende menneskerettigheter. En viktig forutsetning for at revolusjonen i Tunisia munnet ut i en fredelig og demokratisk valg i fjor høst, var den innsatsen kvartetten gjorde for å støtte opp om arbeidet i den grunnlovsgivende forsamlingen og forankre grunnlovsprosessen i brede lag av det tunisiske folk. Veldig interessant å lese en kronikk, jeg har ikke rukket å lese alle aviser, kan jeg love dere, men kronikk i Aftenposten i dag av Cecilie Hellestveit, som nettopp peker på den inkluderende siden ved denne prosessen. Det at folket ble dratt med og inkludert, og at alle de som deltok i prosessen rundt bordet ble inkludert. Hun gir et eksempel på at her kommer det frem forslag om at piker på 9 år skal kunne gifte seg. Fordi det står i visse skrifter. De blir lagt på bordet, de blir diskutert, og så blir de nedstemt. Og så går man videre i prosessen. Altså her legges frem primærforslag, primærønsker. De behandles seriøst. Og så får man et flertall for eller imot. Og hele denne inkluderende biten av prosessen, den er hun veldig opptatt av i sin kronikk. Kvartetten la altså til rette for en fredelig dialog mellom folket, de politiske partiene og myndighetene, og de bidro da meget aktivt til å finne samlende løsninger på en rekke
ulike utfordringer på tvers av politiske og religiøse skillelinjer. Det er denne brede nasjonale dialogen som kvartetten fikk i stand, som motvirket en voldelig utvikling i Tunisia, som vi fra den norske Nobelkomité peker på kan sammenlignes med funksjonen til de fredskongresser Alfred Nobel viser til i sitt testamente. Utviklingen i Tunisia etter det autoritære Ben Ali-regimets fall i 2011 er i våre øyne unik og bemerkelsesverdig av flere grunner. For det første viser den at islamistiske og sekulære politiske bevegelser kan samarbeide, og de kan oppnå betydelige resultater til landets beste, og jeg føyer til for egen regning hvis de vil. Tunisias eksempel understreker således verdien av dialog og samhørighet i en region som preges av konflikt. Og for det andre så viser utviklingen i Tunisia at sivilsamfunnets institusjoner og organisasjoner kan spille en avgjørende rolle i et lands demokratisering, og at en slik prosess også under krevende omstendigheter kan lede til frie valg og fredelig maktovertagelse, og det er ikke for mange fredelige maktoverdragelser i denne delen av verden. Kvartetten for nasjonal dialog har mye av æren for at dette har latt seg gjøre, og at de positive gevinstene av Jasmin-revolusjonen ikke har gått tapt. Så sier vi til slutt at Tunisia, ja, står foran store politiske, økonomiske og sikkerhetsmessige utfordringer. Vi er veldig klar over det. Dette er ikke et ferdig produkt. Det var som en forsker jeg så i går sa, her har man tatt, og det er forskerens analyse, men jeg refererer den, her har man tatt et veldig viktig og krevende første steg. Og det er ofte det vanskeligste, men det neste steget kan nok dessverre komme til å bli krevende det også. Og her er det problemer og utfordringer nok å ta av. Hva ønsker så komiteen å oppnå med denne prisen? Vi håper at prisen vil bidra til å trygge demokratiet i Tunisia, være til inspirasjon for alle som ønsker å fremme fred og demokrati i Midtøsten, i Nord-Afrika og i verden for øvrig. Og mer enn noe annet så er dette en pris som er ment som et håndslag til det tunisiske folk, som til tross for store utfordringer har lagt grunnlaget for det vi betegner som en nasjonal forbrødring. Og det er den vi håper vi kunne tjene som eksempel til etterfølgelse også i andre land. De er ikke i mål. Demokratiet er skjørt. Vi ønsker å oppmuntre til at demokratiet bevares og videreutvikles. Og jeg er veldig glad for å se at denne prisen stort sett er blitt mottatt med positiv omtale, og så vidt jeg har klart å registrere med stor glede hos prisvinnerne og hos svært mange i Tunisia. Da åpner jeg for spørsmål. Tusen takk for veldig interessant og klargjørende foredrag, Kasi. Vi har to mikrofoner rundt her. Er det noen som har spørsmål? Er det ingen som har spørsmål? Det må ha vært et meget klart og tydelig foredrag. Der, ja. Kan du si litt mer om, altså alle, nesten alle, så langt jeg har sett, er veldig overrasket og kanskje ukjent med dette. Og alle er veldig fornøyd. Det, hva kommer dette av? Liksom det, ikke var det tipset, i hvert fall ikke i offentligheten. Den store overraskelsen og den store takknemligheten. Ja, jeg kan vel si såpass mye som at Tunisia og denne aktøren, hele bredden av utfordringer i Tunisia, utviklingen der, det er ikke nytt for komiteen. Så vi følte, og ettersom vi jobbet oss gjennom dette, at her hadde man en kandidat
som ville være den riktige kandidaten for å understreke det helt særegne sivilorganisasjonene her har klart å få til, den inkluderingen av det i den grunnlovsgivende prosessen. Og nettopp fordi det også betydelige utfordringer, så var det viktig. Det var et riktig tidspunkt å gjøre det. Men at verden rundt ikke ser så mye på et samfunn som i Nord-Afrika, som tross alt ikke er, eller sin sånn, som er vesentlig fredeligere, vesentlig mer velorganisert enn nabolandene, dessverre. Der konfliktene til å gråte over hver eneste dag. Ja, det kanskje ikke så rart at medias søkelys derfor ikke har vært så mye på Tunisia. Men vi håper jo nå at vi ved å rette lyskasterne mot Tunisia, mot denne prosessen, kan bidra til at verdenssamfunnet også ser hvilken viktig rolle Tunisia har. Og at verdenssamfunnet kan stille opp der Tunisia føler de måtte ha behov for bistand og hjelp. Det å være med å sikre det som har oppnådd og videreutvikle, for som jeg sa, det store utfordringer, økonomien, det klart, terroristanslagene mot turistinstallasjoner rammer jo rett i hjertet av økonomien i dette landet. De har mottatt over 1 million flyktninger ifølge noen av disse tallene, litt gamle tall, men da var det 1 million, altså 10% av sin egen befolkning. Og det klart, dette setter et enormt press på systemet. Vi håper at prisen skal være med på å gi dette søkelyset og derigjennom få frem bistand, hjelp og stolthet i det tunisiske folk, som kan få frem ytterligere krefter som kan dra i positiv retning. Men så kan jeg jo føre til at vi veldig fornøyde med at ingen hadde gjettet hva vi gjorde da. Det ikke noe mål i seg selv, men det et mål i seg selv for oss å holde det hemmelig. Og det tror jeg dere har fått med dere gjennom den siste tidens debatt. Can I speak in English because I don't speak Norwegian? No, please go on. I just have a question because I'm from China. And sometimes we got from the newspaper, from the media that the revolution in Tunisia or in North Africa was some people feel it's fierce because people don't have the good life, the better life than before. Some people say that there's still no democracy and no freedom in Tunisia. So I don't understand quite well about why this they got the Nobel Peace Prize. For under the situation in Tunisia nowadays, and how do you react about there? How do you think about the democracy situation nowadays in Tunisia? The alternatives to democracy is in Tunisia, as I said, is far from finished. The project of building a full-fledged democracy. That also implicates an economy, giving jobs to people, full welfare societies, etc. Each country has to choose their own way in these respects. But as I just stated, there's still a long way to go. So you're right, it hasn't reached the ultimate goal. But they are on the way, and they have managed to create a foundation to build on, and this foundation has deep roots in the population, not everybody, but it has a large support in the population, and this is very different from what we see in many of the neighboring countries. And then I would say that, well, the alternative to democracy is, in my view, far worse than a democracy that is still not fully developed. But there's a lot of work to do still. That's why we try to encourage this work to continue. Okay, yeah, can we...
Kan vi da gå videre? Could I suggest that you come to the speech in English, so that you can get Mrs. Five to get all her arguments and explain to you why? Mm. No, I think you're right. Yeah, we should do more things, and I don't mind Bishop very much. I hope that there is thank you. Democracy also all in all the world. Yeah. Thank you. Yeah. Thank you. Okay. Det noen andre spørsmål? Du følger med på klokken. Jeg, vi har litt tid til. Litt tid til. Nei, da sier vi tusen, tusen takk til Kaci Kullmann Five. Takk skal du ha. Takk for ikke henge. Så har jeg også lyst til å si at fredsprisen I år faktisk skal debatteres på dette stedet kommende torsdag klokken 18 under det som heter Dagens Dynamitt. Da vil Geir Helgesen lede debatten. Elisabeth Eide vil være med. En av forslagstillerne vil være med. Så kom gjerne tilbake for å delta I, med nye synspunkter på Nobels fredspris. Takk for I dag.